Gi svar. Hvem er du? Meg selv. Gå utenom, Per. Den er stor nok, heien. Lørdag 8. august klokka 12. Så har jeg med meg Håvard Stubø på gitar, Erik Nylander på trommer og perkusjon og Daniel Formo på orgel og keyboards. Håvard Stubø har laget musikken, har skrevet teksten, og jeg tenker jeg prøver meg på å se Peer Gynt gjennom et slags bøygensk øye, hva nå det er. Musikk og Peer Gynt hører unektelig sammen. Ikke nødvendigvis all musikk, og ikke nødvendigvis Edvard Griegs musikk, men at det er musikalsk, det Ibsen skriver, det er jeg ikke noe tvil om. Og derfor har jeg så lyst til å bruke musikk mye mer i et slags forsøk på å belyse det Peer Gynt kanskje tenker og føler. Og denne bøygen, styggen på ryggen, som følger han gjennom hele stykket, det er vel noe vi alle kjenner på. Ja, hei. Håvard Stubø heter jeg. Sitter akkurat her og lager musikken, faktisk. Og ser veldig frem til å få jobbe med en forestilling som tar, der musikk og tekst forhåpentligvis blir en større helhet, også en improvisatorisk helhet. Så det blir spennende, utfordrende og artig. Jeg gleder meg. Gå utenom, sa bøygen. En får så her.